Hei hei, og velkommen til Brettspill med Takras. Som du skjønner, så handler det her om kobberer og tog. Kobberer, de kommer til å gå på toget, sånn, hoppe fra vogn til vogn, og stjele verdisaker, og stjele fra hverandre. Så det full kamp. Oi, men toget blir aldri ødelagt da. Som du ser, så ser spillet helt fantastisk ut. Det kommer med et ordentlig 3D-tog som du bygger en gang, og så er det lagt fint i esker etterpå. Og du får med flotte små ting som dette her, som ekte kaktuser. Det bare skikkelig detaljert, og det framhever virkelig tematikken i spillet. Det må dessverre nevnes at den duken du ser her, den banen som viser selve jernbanen, den følger ikke med i spillet. Den kan bestilles som en slags promotion i etterkant, og den, jeg skjønner ikke hvorfor de ikke hadde det med i spillet egentlig. Det, den er så vesentlig for det visuelle, men allikevel, du har 3D-tog. Cold Express spilles i runder, og det blir opp veldig tematisk, som en slags film hvor vi har forskjellig hver runde en scene i en film da. Eksempel her, så er det da skuddveksling på taket, dette er en scene, da er det 3 runder, og så er det noe som skjer underveis. Eller her så er det, ja, toget kjører rett og slett videre, og gjennom en tunnel, og det skjer også noe. Så det er liksom bygd opp veldig tematisk, og hvis du klarer liksom å leve deg inn i det, så får du en ekstra bonus med spillet. Men, hvordan funker det? Vel, det er et slags programmeringsspill. Spillet kommer med disse flotte karakterene her. Alle kommer med forskjellige egenskaper, som du ser her. De egenskapene er fryktelig, fryktelig ubalanserte, men de funker. Det lager litt sånn ekstra spice i spillet, men jeg vil ikke ha satsa balansen på disse egenskaperne. Noen er veldig gode hvis du har få spillere, andre er alt for gode hvis du har mange spillere, og så er de som er helt ubrukelige uansett hva. Hver spiller kommer med sin bunke med kort. Dette er Belle, hun er lilla. Hun er en 6-løper. Alle spillere har 6 kuler de kan skyte i løpet av spillet. Og hvis du klarer å skyte opp alle kulene dine, så får du mest wanting, altså du er mest etterlyst, og det er bra i spillet her. Alle har identisk sett med kort i sin farge. Så her har vi da plukke opp penger, bevege sidelengs, skyte noen, gå opp og ned, bevege sjefen, slå til noen. Det er de handlingene du har tilgjengelig. Hvordan spiller du? Ja, jeg nevnte jo at det var programmering. Hvordan funker det da? Dette er Belle. Hun ønsker da å gå ned dit og plukke opp pengene, så er det 2 pengesekker og en diamant. Pengesekkene har forskjellige verdier, men diamanten er alltid 500. Så da spiller jeg et kort, da spiller jeg gå ned i kortet, så legger jeg det i en sånn felles bunke der. Neste spiller har da fullt innsyn til hva han etterpå har spilt, og det er ikke min tur lenger. Så, neste spiller i tilfellet her er hvit, han er der. Han ser nå at du kommer til å gå ned. Hva kan han gjøre da for å kanskje nytte seg denne kunnskapen? Ok, han kan da kanskje gå ned dit, eller han kan gå bort dit på taket, eller bort dit på lokomotivet. Lokomotivet har en koffert som er verdt 1000 dollar. 1000 dollar er veldig mye i spillet her, og den kofferten vil du ha. Men du ser, der står det, ser du det? Der står det en grønn figur, altså den grønne spilleren, så han kan garantert lukke opp kofferten. Men han hvite spilleren, han har sjanse til å skyte på han blå, som er helt baki der. Så han spiller da skytekortet og legger det oppå det andre kortet. Neste spiller, svart. Den svarte spilleren deler vogn med rød. Rød har en pengesekk på seg, og en diamant. Så det betyr at svart kan slå til den røde, sånn at han mister pengene sine. Så vi gjør det. Vi spiller slagkortet der. Sånn går det flere runder, avhengig av hvilken scene det er. Etterpå så tar vi den bunken her, snur den på hodet, og så gjør vi handlingen etterpå. Nå utfører vi den. Men, si at du trodde at den gikk den veien, i stedet for den veien, hvis det var stilleggingskort. Og så gjør den noe helt annet enn det du trodde, og da er planen helt ødelagt, kanskje. Eller, noen putter sheriffen. Sheriffen er den gule. Hvis noen putter han hit, inn der, så jager han disse her opp på taket, sånn. Og plutselig så er planene helt endret. Tenk om Lilla også velger å gå ned. Oi, det er ikke lov. For sheriffen jager det alltid på taket, i tillegg så skyter han det med kuler og krutt. Og det gjør at du har vanskelig for å få de kortene du vil ha. Ekstra spennende er det jo når du kommer inn i tunnel. Og da spiller vi kortet skjult, så ingen vet hva de gjør. Men det så, hvis du får skudd mot deg, altså andre spiller skyter på deg, eller du blir skutt av sheriffen, så får du flere kort på hånd. Du får faktisk kuler på hånd. Hver runde så stokker du alle kortene dine i en bunke, og trekker opp til 6. Hvis det er skudd på de 6 kortene du har, så er de ubrukelige kort. Så du, hvis du blir skutt masse på, så sitter du kanskje opp med 6 ubrukelige kort, og du har ingen valg. Så i stedet for spillekortet kan du trekke kortet med en slags trøst, men
Det er en veldig ille trøst, for du vil spille handling så mye du kan for å gjøre noe. Så ikke bli skutt på. Det er leksjonen her. Men du vil skyte andre, for du får jo $1,000 i dusør, eller mot det, hvis du får det. Og det teller da mot poenget, som å få mest dollar mot seg. Enten du har kofferten, eller du har skuddpremie. Skuddpremie heter det, vet du. Cold Dog Smash er et utrolig gøy spill. Det er fullt av tilfeldigheter som skjer, og planene dine kan virkelig bli forpurret hvis det skjer noe feil i rekkefølgen. Av og til så vil du oppleve at spillet er helt imot det, av og til får du bare en fantastisk opplevelse. Uansett, du må ikke ta spillet for seriøst, for dette er en opplevelse. Det er en lek, men allikevel så er det spill der, for du må planlegge dine handlinger utifra hva du ser at andre gjør. Så det er et kjekt spill, det funker veldig fint. Jo flere, jo bedre. To spillere, ikke fullt så gøy. Du må være 4, 5, 6, 7 for å nyte dette. Ikke 7, men 6 i hvert fall. Så, Cold Dog Smash, det er virkelig tommel opp. Og det er gøy, og det er et tredje tog, hallo! Det kan ikke gå galt det vel. Men ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillene taker oss. Jeg håper du har fått bedre innsyn i spillet, og skjønner om du liker eller ikke. Og så håper jeg å se deg igjen i neste episode. Snakkes!